Det å legge merke til noe vakkert eller uvanlig rundt seg, det kan gjøre deg glad, og det kan gjøre at du føler deg til stede i livet. Og det går an å trene seg opp på å være oppmerksom. Enten du legger merke til forandringer i naturen rundt deg, eller noe fint ved mennesker du møter, eller noe annet. Og det går an å være oppmerksom overfor seg selv. Min favoritt TV-serie er fra 90-tallet og heter Twin Peaks. Der sier Special Agent Dale Cooper noe veldig fint. Every day, once a day, give yourself a present. Don't plan it, don't wait for it. Just let it happen. Could be a new shirt at the men's store, a catnap in your office chair, or two cups of good, fresh, black coffee.